Hvor mange måtte spille her? Eta. Eta-folk. Stor. Ja, hva skjer når det blir størst, da? Da vinner. Nei, da... Da må folk spike. Hvor mye tidsfordriv finnes, tenk. Ja. Kan du spike nå, da? Mhm? Kan du spike? Wow! Den var stor, han. Hvorfor kan jeg ikke spille på samme server? Jeg prøver på det. Ja, det er litt arbeid. Hen drafte meg! Du, og spreng en til! Nå versler her. Hvem er som ligger på toppen, så sjøk? Nøstred, fitte, det var. Hva er det for noe? Argodis, ok. Men nå skal jeg join likt da. Kanskje det skjer noe da? Gå på team da. Ok. Der, jeg er team. Jeg er grønn. Vent da. Ast. Jeg er grønn. Grønn? Den er blå, jeg. Er du med her nå? At det er rød leder? Nei, blå. Nei, blå leder som er. Sjekk... Blå leder. Sjekk den linken her. Oi, ta meg etter hvert en dyp her. Nei faen, det ble lagt siste annet. Ja, det kommer til å bli sikkert nok. Ja, den som skal opp til, altså. Jeg skal opp kort på 10. Du, den der måten å... Oi, Hitler var dritstor! Holy fuck! Det er et måte den skal spike andre på. Det er ikke skyten ut eller noe. Det var litt drøyt. Ja. Skal jeg ta hår? Åh, faen, nå er den her også. Kan den gjemme sine så er det grønne? Ja, hvis du er... Holy shit, jeg var nå på vei til etter meg. Etter kort så blir du splittet i mange, hvis du... Her er 9-gag. Hvor skal vi se den da? Vi har skyta da. Hæ? Hva heter du? Åja, jeg kan ikke si at det er blå, nei. Trykk dobbelt V. Bra. Prøv. Nei, ikke gjør det. Du blir minket. Nei, space er split. Ja, men du vet jo de andre da. Så vet du de andre, du kan kaste ut på det. Du bruker jeg for å skyte... Hvis du skyter masse på SS-sparks den. Så kan du få den til å ta til, liksom, og så fuck ut. Så. Fuck, dette var budsjett spørsmål. En scout og drepte meg! Faen! Du skyter? Ja. What? Space, men du blir mindre, da. Nei! Nei, det har skjedd. Ja, hold det. Så gøy nøya. Hva var det 13 streamers her? Nei, viewers her. I faen, one time high. Ding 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 ding. I give away snart da. Jo, jeg har 15 viewers. Og finn hvor vår PC logger på. Vent, jeg skal finne andre PC min. Skal logge på telefon. Ling har ikke viewers. Jo, skjønner jeg vel ingen viewers. 13 viewers. Mange. Du, nå har chatten min stoppet. Står det at Nugge har skrivet nå? Nei. En kdose. Chaplin? Ja, her er. Hæ? Chaplin, da. Nå starter chatten, tror jeg. Ulf, nei. Jeg bare skriver ikke. Det er en gitar. Hallo, jeg er norsk, og jeg bor... Her kommer en reklamegreie nå. Meat hot. Grow 6 inches today. Bra. Det er NBA-finale i natt. Begynner nå. Golden State mot Cleveland. Jeg skjønner ikke hvorfor folk er oppe nå. Det er så sent. Det er gøy. Jeg tror ikke vi kan streame nå, altså. Ja.
Ja, det var en sterk forsøk på å ha det på natt, men det feilet. Ølvor. Hva som Ølvor? Reddit, kabla. Har du kjørt om Reddit? Jo, men nå er det... Jaha. Og er det pro... Pro, det er ikke brukt sånn i Vegas nå. Men jeg bruker den til å klippe den ned der. Ja, kjært. Når jeg har mine ekstreme frag movies. Movies? Ja. Down to the dark side. Ja, det pleier noe mer. Man, du har sommer kanetsøyde, du min. Bare jeg har kvitt. Jeg er så glad for at jeg har reisen til den i Oko. Geit, geit, geit. For real. Skal du dusje nå, eller skal du dusje når du våkner i morgen? Du skjønner nå. Morgon. Skulle jo egentlig lagt seg, også. Elder, jeg svarer det. Elder dusje. Ja, det er som litt ekkelt å dusje, altså. Ja, så lagre en, da. Legger deg. Du trenger det for da. Hatt i for natt. Jep. Den siste ble egentlig jævlig tjukk, men ok. Siste. Den der lille fingeren der, eller kom ikke heller etter. Ja. Det er et kjeffi. Han... Hva heter det? Soda Poppin? Jeg vet ikke. Nei, se på Jesus, jo. Den er bra, da. Nei, da. Tror det verste Jesus har sett, jo. Nei, ikke. Jævla kniving, da. Det tror jeg han fikk panikk. Ja. Jeg prøvde at han skulle flame, tror jeg. Du er... Ling? Hæ? Jeg har spilt Luigi's Mansion. Nei. Det er boss som ligner på noen greier jeg drar å tenke. Å fy faen! Røv! Oh! Nei, jeg var vekk. Tada! To minutter nå, så begynner NBA-finale. Slik lager du den beste iskaffen. To minutter og 7 timer, så skal jeg sitte på flanken. To minutter? To minutter og 7 timer. Saker. 7 timer og et kvarter. Eller 6 minutter. Da. Han ser helt retard ut.
80... Ah! Ja, det er slik jeg tenker. Men det er ikke slik det ser ut da. Jo. Bare litt mellomrom mellom augen. Nei, men det er ikke alle som har det. Jo. Jeg tegner den her, men den her har jeg ikke. Få se. Jeg tok et bilde av. Ah, look alike. Ah. Ok da. Skal få for den. Words. Ja, det var jeg som hatet med Moomin-greia. Jeg var liten. Jeg hatet Hufsa. Ja. Jeg hatet en episode der det var Storm. Altså, jeg hatet hele greia. Like, altså, jeg klarte ikke å slå på det. Nei, men du! Det var ikke bra med. Det var noe jævla hond som gikk på Cartoon Network. Det går vi ikke. Hæ? Tapper? Ja. Tapper, det var digg. Nei, dere så på Tommy Gjøre, eller? Gøy, du. Og så så jeg på Pacific Blue. Det er ikke barnehagen. Faen, ikke rart ikke du var på folk, jeg. Nei. Nei, jeg så bare på Hufsa når jeg skulle vente. Nei, Hufsa, sier jeg. Mumitrollet. Fy faen, hvor jævlig mye det sjukt de gjør på NBA. Ekkel. Nei, jeg så på Pacific Blue, vet du. Mamma kjøpte deg sykelhansker og lekte deg greier til meg. Men ikke barna da. Er du og lekte da? Ja. Og så andre visste ikke hva det var, for de fikk ikke være oppe til lenge. Åh, oh, så so badass. So bad. Fy faen, hvor sjukt det ser ut der. Tug life. Chose me. Hold da, brorsan, jeg lover deg. Fuck this, ass. Tugg! Tugg life. Nå kommer en I'm Ralph. I'm Ralph! Oi. Faen her. I'm Ralph, en follow akkurat nå. Tusen takk. Da, jeg tror jeg har spilt meg før. Oi. Jeg har vært her før, ja. Saker til kar. Ruggski? Rugg. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Dream of Soul, then. Fy faen, ser jeg helt retardet ut. Nå er det liksom som helst. Det er jo like Hufsa ser ut, da. Ser det like ut? Hva er det fra? Er det fra Moomin-troll? Ja, Hufsa, vet du ikke. Du vet hva Hufsa er? Ja, Hufsa, ja. Hva er det? Hatt hypnatter. Nei, jeg så ikke hva det er. Jeg likte ikke hatt hypnatter, for jeg minner om like dere... Ja, de hadde ikke kjeft, liksom, så de sa ingenting. De lignet på Diglett. Ja... Der lange tynde med hand. Husk, det var spøkelser jeg var redd om. Ark! Ark er det akkurat det du linket med nå? Nei. Agar er det? Nei, Ark. Ark er like survival dinosaurus nok. Like... hva heter det da? Sponge? Nei. Nei, hvis du går på Twitch så er det sikkert treia som blir... Hvis du går på Twitch, Link. Ligg på treia... Fyste faktisk. Ark Survivor Evolved. Det er en norsk som streamer der da. Kanaler på norsk. Nei, channels in norsk. In Norge? In Norge. Four girls near you, in Ota. Nei! Han driver på porno nå. In Ota? Gjør vi ikke. In Ota. Det var det. Jeg var vunnet å lure. Like meet hot girls near Winstra. Ja.
Brenner nå. Ja, Givi. Du, holder deres avgjørende husbrann, nå har du tatt den på plass. Fire øvn, evakuer du ut. Slutt å synge, kjæring, øverst på kamp. LeBron James, ja. Bra. Sånn surt. Klattrumpa eller gommor? Hæ? Ja, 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 det er det jeg sa. Deres. Deres. Nei, faen, jeg vil ikke begynne å shoppe den nå. Skal legge meg for time siden. Ja. Får du kjøre kanskje oppå? Skal vi sove i salen her, kanskje? Vi feiler hun da. Helt tydelig. Eller som er viktige på skolen skal sitte her. Fuck dem da, jeg bryr meg ikke om dem da. Ja, du må ha lekt der, hva faen er han nå? Presidenten som var lekt jævla ass, det hele sammen. Liksom hen var det baus, som ga faen til alle andre. Som var alfa, bare sove. Kjell meg bare Van Wilder. Faen, det lys. Det lyset. Shit, Jenner. Faen, babe, da. Ja, babe. Skal du få den? Aha, å gud. Jeg kunne lurt meg på en scen der dags kveld. Ja. Kommer jeg å leke på Totus? Ja. Okay. Jævla bra lyd du må ha på en date-kanal. Se for det vi så kommer på Totus, og så to inntil det. Ok, ja. Det er litt farlig. Ja. Jeg er ikke så bekymret for det. Nei, men fuck. Plutselig! Men det er en del til gamea. Pico-prosjektor. Jeg har fått, nei, du har ikke fått klærne dine enda. På det Zalando. Nei. Uff, jeg sitter ut. Nei. Gidde ikke legge med. Trenger ikke legge. Hvor er Sindre da? En av noen opp i baken her. Faen, han kjøpte pizzaen med, ja? Jeg er ikke helt. Herregud. Ja, var det ikke, vent. Nei, jeg ble jo bare en så stygg lenge med skolen, så. Synes du noe bra, her? Jo. Hva? Ja, må jeg installere et av det her foton og se. Skal du paint, jo? Ikke paint. Jeg er ferdig med å laste ned Photoshop-en. Åh, for faen. Laste med paint. Hm? Har du kjøpt i Afterlink? Jeg driver på. Hva? Skal jeg legge vaffeljakke eller ikke annet? Vaffeljakke. Eller jeg driver ikke på, men jeg finner ikke noe som jeg vil ha, eller som passer med. Du skal kjøpe deg bomber. Nei. Link! Link, sjekk snap! Jeg tar faen hva jeg faktisk har. Slenger du ikke det? Nei, jeg var ikke like college, tror jeg. Nei, ta faen det. Bare dick pics, Link. Ja, det er ikke. Close your internet. Ah. Hmm.
Hvem som låter som at de er sponset av King Green? Hæ? Kingwin? Hva er det for noe? Skal vi kjøpe noen t-skjorte? T-skjorte her nå. Kan dere basket, eller? Jeg hater det, egentlig. Synes jeg drittøftig. Amerikansk fotball, det hater jeg. Nei, det er virkelig tøft, da. Men, nei, det er jo faen pause hele tiden. Ja, se på det. Ja, altså spille. Jeg synes basket er løylig å spille, da. Sikkert fordi jeg nesten er to meter, da, så. Ja, men det er liksom ikke lov til å gå i kropp, like. Nei. Uksen når du spilte amerikansk fotball med Sveinund. Ja, Sveinung må ha vært sånn tre, altså. Stakkars jævlig. Jeg vet da faen hvem som fikk det. Jo, en Stein Roger Rosløkken som fikk det hos oss. Jeg så ikke det Andreas, da. Jeg gikk ikke i klasse med dere. Det er en... Hva får jeg nå? Trym flaug inn i en sånn hopp, og så gjør man Kristoffer og i luft og sånn perlehugg inn i stongen. Ja, gjerrystet, så... Det var siste gangen jeg spiller amerikansk fotball i gymmen. Var det her? Ja. Åh, så klikk det bare hoppe med halvbollen først. Der begynte jeg, men... Leng? Hæ? Teamen i Paprik på Twitch. Jeg ser det. Bra, bra. Ser ikke. Å, fy faen. Jeg ser ikke postet. Her, du ser du her? Ser du den? Nei, jeg kommer ikke på. Ja, det var faktisk feil at det. Ja, ja, den så jeg. Faen, plass. Faen, så gjorde jeg farlig, da. Ja. Jeg er ikke hengt på en dad. Faen, Håvard... Ling, det gjør du jo ikke noe for det, da. Hva? Det er bare Chinese viewers som kan få med seg at mor de spør om du har vasket området seg. Ja, altså... De kommer til å møte mamma og pappa, de kommer sikkert til å komme inn i min gang. Jeg merker ikke at pappa stod rett ved siden til meg. Plutselig bare, wow, så sto han der og fjeset henne, ikke sant? I am disappointed. Nei. Why are you no doctor? Åh, fy faen, ikke noe scantering er farlig, altså. Ja, jeg hører faen min ikke at noen er rundt meg selv, det. Har ikke vært fra døra mi går opp, som er rett ved siden av meg, vet du? Nei, men jeg hørte ikke at den gikk ut her. Hallo, jeg mistet tre followers her. Hva da? Hei, hei. Hvem da? Hei, viewers. Ja, viewers da. Jeg er nå nede på tre seere. Tenk oss å legge oss nå, da blir vi på... Ja, da blir vi. Du, jeg stikker snart det også, da. Og så er det mye power her, jeg synes jeg. Link, kan du livestream at du søv? Ja, livestream at du søv. Det er sikkert jævlig artig å se på at du søv.
går inn på... Sikkert mange som... ja. Først så eter du, og så søver du, og så raver du, og så... Vi får ikke en Instagram Rave. Skal du rave? Swifty, som jeg hadde her, jeg kaller deg 11 plass i huset. Jo. Swifty er en som ser ut som den er 40 nå. Ja, han er ikke 40. Haha, sikkert. Nei, bare... Ja. Jeg vil ikke du bli gitt og sitte og spille ord hele dagen. Karoline vil være med på kålet. Jo, kan få lov. Det var ikke du å prate med, egentlig. Catwoman har lyst til å være med. Ja, på K. Ja, samtale. Ja, da. Kan du ikke prate med? Hæ? Nei, nei, Twitchen. Hva faen, du er helt burt, du. Se på basket, da. Nei, men jeg har fått avslutte streamen, da. Det er ikke mer å se, da. Jeg gjør ingenting. Nei, du, nå skal vi få tid her. Ja, men jeg gjør ingenting. Jeg kan enda streame i morgen. Kan ikke ta det puppe gående her, altså. Da... Åh. Åh. Før å bli donasjon her nå. Fucking. Hei. Du har vært invitert. Så er VIP-park her inne. Følg meg ikke sånn. Yes. VIP. To sekunder. Good and boys? Snakkes! Stream it meg seriøst i morgen, Marlol. Hvis noe ser jeg selv en dritt av. Du spiller ikke meg og spiller nå, akkurat det. Hva er det for noe? Ah. Nei, kjøp.